blir tøft for Marte Brattberg under denne ukens Kompani Lauritzen, når hun under en av konkurransene må stupe baklengs ut i vann. Og nå forteller hun hvorfor hun har vannskrekk. Jeg tror ikke jeg klarer det, liksom. Nei. Du har lov til å si det. Brattberg tør ikke komme, eller? Akkurat nå er det ganske kjipt. Jeg har ikke noe lyst til å hoppe, egentlig. Jeg har ikke noe lyst til å prøve, eller? Jeg hadde en opplevelse da jeg var sånn, jeg var vel 5 år, hvor jeg holdt på å drukne. Men det har jeg liksom bearbeidet ganske greit. Ja!